I oppgave 5.5 så skal vi undersøke tallet E, som vi ofte kaller for Eulers tall. Og Eulers tall er svært koblet mot denne funksjonen her. Så f av x er lik 1 pluss 1 over x opphøyd i x det. Og hvis vi skal koble det litt mot det vi tenker på som eksponensiell vekst, for legg merke til at her vi har x her, men vi har også x her. Men sammenhengen med eksponensiell vekst er at man kan tenke på det som er her som en viss form for renta. Det er bare at renta er kontinuerlig. Så i oppgave AI så skal vi da regne ut verdien på f av x etter økende x-verdier. Så vi begynner med i. F av 0,02 er da lik 1 pluss 1 delt på 0,02 opphøyd i 0,02. Setter vi dette her inn i kalkis, så får vi 1,0818 og så videre. Ja, nok så langt ifra 2,7 1828 og så videre, som er da tallet E. Men la oss øke verdien litt rann. La oss sette 1 her nå i stedet for. Da får vi 1 pluss 1 delt på 1 opphøyd i 1 til da, som er 2 opphøyd i 1 til, som er 2. Ja, ja. Da begynner vi å nærme oss 2 da, 0,7. Da litt igjen. La oss se. Punkt 3. Da skal vi sette inn 20 her. F av 20 er lik 1 pluss 1 delt på 20 opphøyd i 20. Da kan vi regne ut det her da. 20 er 0,05. Så får vi 1,05 opphøyd i 20. Del. Og nå ser vi jo at vi begynner å nærme oss det her med renter, sant? Vekstfaktor 1,05 og så videre. Dette tallet her blir 2,6533 og så videre. Okay, vi begynner å nærme oss 2,7. La oss se på oppgave 4. F av 200 da, som da øker x-verdien. Så får vi da 1,005 da, her. Opphøyd i 200. Hva blir det? Jo, det blir 2,7115. Så nå begynner vi å nærme oss 2,7 1828. I oppgave B så skal vi da prøve å svare på hva f av x går mot når x går mot uendelig. Så dette uttrykket her, jo større det blir, så f av x er lik 1 pluss 1 delt på x opphøyd i x det, går når x går mot uendelig mot 2,7 1828 1828 45 90 45 etc. Altså lik e. Så konklusjonen her er jo det at dette tallet Euler her dukker opp når når renta her også endrer seg kontinuerlig med tida. At renta endrer seg betyr i prinsippet at den er avhengig av når du oppdaterer det sjøl, ikke sant? Vi husker med det at med diskret vekst så var det visse tidsrom så betalte vi ei rente. Ikke sant? Eller vi fikk ei rente. Eulers tall dukker opp i den kontinuerlige verden, hvor vi har en vekst kontinuerlig. Og den kontinuerlige veksten foregår prosentvis hele tiden. Så du har en prosent, og så har du en prosess som øker med den prosenten kontinuerlig. Det vil si altså at det vokser kontinuerlig. Ikke sånn som i en bank, hvor det er stille et helt år, og så vokser det akkurat mot slutten av året, for da får du rentene. Nei. Hvis du har en kontinuerlig vekst som har en viss prosentvis vekst,
så får du uttrykk på den formen her. Og grunnen til det at selv om du har en rente, så får du 1 over x her, fordi at du har nødt til å da dele inn tidsintervallet i mindre og mindre deler, slik at du får en kontinuerlig oppjustering av verdien. Så dette tallet her, forekommer helt naturlig i naturen, fordi det er veldig masse i naturen som har en sånn prosentvis vekst, kontinuerlig vekst, som hele tiden øker seg. For eksempel C14 sånn datering, geologisk datering, basert på eksponentiell forfall, eller decay, hvor vi vet at C14-karboner i organisk materiale har en viss halveringstid på ca. 5800 etter andre år. Hvis du finner et skjelett, ikke alt for gammelt, men la oss si at du finner en av våre tidligere forfedre, og så har du lyst til å prøve å finne ut hvor gammelt dette er, så kan du da lese av verdien på C14-innholdet i det organiske materialet. Og så vet vi det at fra man døde, eller fra man levde, så vet vi det at dette organiske materialet har prosentvis blitt redusert litt og litt frem til dags dato. Og da dukker opp eksponensialfunksjonen E, for det vet vi det at siden forfallet eller reduksjon av C14 isotopen foregår prosentvis kontinuerlig over tid, så dukker en helt naturlig opp som en funksjon av det.